Hei og velkommen til Ellinors verden. I dag er det en litt annen type video. Som jeg har sagt før, så har jeg jo prøvd å tenke over hvordan jeg skal klare å motivere meg selv. Og akkurat nå tenker jeg at vi kjører ett tema i dag, og det er solsikker. Jeg har lært så mye nytt om solsikker. Og her sitter jeg og busser bak meg, masse bier, humle. Jeg har ikke sett sommerfugler i dag. Må se bort på de andre. Nei. Jeg har kjempet litt med å få de for mange nok. For drømmen min har jo vært å ha veldig mange. Og da jeg fikk vite at det var Ukrainas nasjonalblomst, så ville jo alle ut og plukke. Eller plante. I hvert fall ville jeg det. Masse for å symbolisere. Men også fordi alle kjenner til solsikker, gjør de ikke det? Unge og gamle og alle land omtrent. Og jeg har oppdaget at den har en del myter. En ganske interessant historie. Og har vært en helt annen type bruk. Beklager at jeg sitter og ser. Jeg sitter og ser på de her. Jeg blir så fascinert av alle insekter som dras til solsikka. Og ja, solsikka, hun er jo, vi tenker på den som en blomst. At dette er en blomst. Men det er ikke det. Du håper ikke trafikken blir så plagsom. Men det jeg skulle si, er at alle kjenner til solsikka. Små barn, gamle, alle land, har et forhold til solsikka. Og det jeg synes var så fascinerende første gangen jeg dyrket dem, det var å se det mønstret. Det kom fram veldig godt på denne. Det mønstret som er inni her, det går inn under Fibonacci-tall. Altså det skal være 89 sirkler ene veien og 55 kanskje andre. Nå har jeg glemt det. Men det er også det, noe med det gyllene snitt. Bare det er jo spennende i seg selv. Så første gangen jeg dyrket solsikker og tok det inn, tørket det. Så tok jeg jo av det her. Det her. La oss det nå. Det her er det som egentlig er blomstrene. Vi tenker på solsikke som en blomst. Men det er hundrevis, kanskje tusenvis på noen. Hvor mange har jeg her for eksempel? Dette er det som egentlig er blomsten. Og det ytterste gule her. De er også blomster, men de er sterile, så de lager opp denne fangarmen for å lukke inn insekter. Spennende, synes jeg. Og så er det jo da forskjellige typer frø, forskjellige typer solsikker. Den har jo blitt foredlet i hundrevis av år. Jeg synes egentlig blomstrene er veldig fine. Men nå når de har fått lov å modne ferdig, så tar jeg de av. Men når de er lett å ta av, så kunne jeg egentlig ha klept den her, men jeg vil vente litt for at kom en liten der. Ja, som jeg da har vist dere nå, så er solsikker sett i sammen av mange, mange små blomster. Der de sterile blomsterne står ytterst og blir kronblad. Roper hei, hei, kom hit. Og de inni har da, hver blomst blir et frø. Og det er jo greit. Og Fibonacci-rekka er jo kjempespennende. Jeg husker ikke helt nå. Jeg tror det var 89 og 55. Altså spiraler. Fibonacci er jo en sånn matematisk, en italiensk matematiker som regnet på at hvis du la sammen de to første tallene, så skulle summen bli av det tredje. Ja. Det var ikke det jeg skulle prate om, beklager. Sånn er min hjerne. Den går jo helt i spinn. Ja, men hvis vi går tilbake til opprinnelsen, så vet vi at den kommer egentlig fra Nord-Amerika. Men vi tenker på den som Sør-Amerika, fordi de spanske conquistadorene, vet du det? De tok han i alle fall med seg fra Amerika til Europa på 1500-tallet. Det er ganske lenge siden. 500 år siden. Oi, oi, oi. Og den ble jo selvfølgelig populær. Det er jo noe eget med solsikken. Når man ser i solsikken, blir man, altså den er sterk. Den tåler mye. Den er skarp farge på. Og på 1700-tallet så tok han tsar
Peter den store med seg den til Russland. Og så begynte de å dyrke den rundt omkring i Russland. Det som er at Russland var jo enda større før, som alle de her landene rundt. Der er blant Ukraina, som nå har den som journalblomst. Ja, den ble fort populær. Og i den ortodoxe kirka, så hadde de laget en liste over mat man ikke kunne spise i fasten. Man fikk nemlig ikke spise fettrike planter. Men solsikka, den var såpass ny at den hadde de ikke tenkt på. For den sto ikke på lista. Og da begynte folk å spise kjernen, altså solsikkekjernen. Og fikk, den er jo veldig innholdsrik på fett. Så det ble en sånn, det var en liten glipp, og den ble da veldig populær på grunn av det. For den er jo veldig næringsrik også. Den har en del fettsyre, god dag Mia. Den har vitamin E. Ja, jeg husker ikke alt, men det, den har mye. Så den har vært brukt til litt forskjellig. Den har vært brukt som, altså vi tenker på det som fuglemat og solsikkeolje. Det er liksom det vi, jeg har i hvert fall, jeg skal snakke for meg selv, jeg har tenkt på det som det. Men den har vært brukt til å lage mel, og dermed også brød. Den har vært brukt til kroppsmaling i sånne seremonielle ting, sikkert indianerne. Og den har vært brukt til å lage salve med. Farging og til å lage papir. Den har vært med opp i verdensrommet. Ikke denne, den står jo her. Men de har jo i den internasjonale romstasjonen så har de jo testet ut en del ting som de prøver å dyrke der, der det er så lav eller ingen tyngdekraft. Og deriblandt har de fått selv å dyrke en solsikke. Det er litt spennende. Det var i 2012, det kan dere undersøke selv. Jeg husker ikke hva han het. Det var en som ville teste det ut, en astronaut. Da jeg begynte å studere på det her nå, så var det fordi det var veldig mye snakk om at den er allelopatisk. Og det er det enkelte planter som er. Sånn at solsikker bør ikke stå ved siden av visse plantesorter, sies det. Potet for eksempel. Mange sier at de har hatt poteten for nær solsikker, på den siden så ble det nesten ingen potet, mens lenger unna så ble det det. For den sender ut signaler, giftstoffer, som gjør at den skal få lov å breie seg ut i egen regi. Det er det flere planter som gjør. Blant annet kjempespringfrøen, som jeg kjempet mot. No pun intended. Eller jo, det var det. En annen ting de bruker, i og med at det er så mye fett i frøen. Og det er veldig mange nøtteallergikere. Amerikanerne er jo gærne etter peanøttsmør, det vet jo alle. Så de har altså laget solsikkekjernesmør. De kaller det vel for sun butter. I hvert fall så kan de brukes til veldig mye forskjellig. Det som jeg synes er også litt spennende, er at solsikker er heliotrop. Det er det jo mange planter som er, vi snur oss mot solen. Helios er jo latinsk for sol. Sånn at når de er unge, så følger de sola fra øst om morgenen til vest om kveld. Her går jo ikke sola ned, men nå forsvinner de bak fjellet. Og sånn holder de på en stund, til de har blitt, jeg vet ikke om de er fullt utviklet, men de stopper i alle fall etter en stund, og da står de kun mot øst. Fordi da får de den første sola, som gjør at de får varmen, som gjør at de kan produsere nektar, som gjør at de kan få tiltrekke seg flere insekter som kan pollinere. Er det ikke smart? Den greske mytologien, og jeg forstår ikke hvordan det går an, fordi at den mytologen var jo før 1500-tallet når den kom til Europa, men bryr oss ikke om det nå. Det kan jo være en annen blomst som snudde seg mot sola. I hvert fall så var det en vannjumfe som het Klytie eller noe sånt. Klytia. Hun var veldig forelsket i Apollon. Jeg har hørt litt forskjellige historier, men jeg tar den søteste. Den er ikke søt, den er jo trist. Men den
Hun var veldig, veldig, veldig forelsket i han, og satt alltid og så opp på han når han sto over himmelen med solen. Så følte han med blikket. Og håpet på at han en dag skulle se ned og se henne. Og bli forelsket i henne også. Det skjedde ikke, for han hadde jo forelsket seg i noen andre. Og når hun forstod at han ikke ville ha noe med henne å gjøre, så ble hun så trist at hun hengte ned hodet. Ser vi den her? Her. Bra. Den her. Sånn gjorde hun. Hun bøyde seg ned. Og nekta å spise og drikke mer. Og da syntes gudene så synd på henne. At de gjorde henne om til en solsikke. Da ville hun alltid kunne følge Apollon sin ferd over himmelen. Som solsikke. Jeg synes den litt fin. Symbolikken til solsikke er jo overflod, optimisme, liv, og kampen mot atomvåpen. Så du den komme? Nei, de er veldig gode å trekke opp tungmetaller av jorda. Da tar de det opp gjennom stammen og lager det. Og så da brenner man planten etterpå. Tørker den og brenner den, og så får man deponert tungmetaller. Dette gjorde de blant annet med Tjernobyl etter en ulykke. Da plantet de masse, masse solsikker for å ta opp mest mulig tung radioaktive stoffer. De tar nemlig opp det også. De prøvde det samme i Japan, men de hadde vist plantet feil type solsikker, så det var ikke like vellykka. Men det er jo en utrolig bra egenskap. Og jeg følger en gard på Instagram fra Irland. Han har plantet en hel eng med solsikker. Fordi han har så mye kobber i jorda. Så det kan man gjøre, men da kan man selvfølgelig ikke spise det. Det vil man, det er ikke bra med for mye, hverken av det ene eller det andre. Men det var vel det jeg hadde om solsikker i dag. Så nå håper jeg at du også synes dette var litt interessant. Neste gang tror jeg vi skal snakke om hvitløk. Eller vi skal ikke snakke om, jeg holder på å redigere hvitløk. Filmen min, for den var heldigvis på telefon fra i høst, jordhøst, når jeg satte ned de her. Nå skal vi se nå når vi tar de opp, hvordan det har gått. Men frem til da, ha det bra.